varians til hypergeometrisk, nei, varians til binomisk fordeling. 7, 1, 2, varians. Og nå er vi på side 177. I sted så fant vi forventninger til en binomisk sannsynlighetsfordeling. Og det var veldig enkelt, det var bare Nils gange Petter. Nå skal vi finne variansen. Så hvis vi nå går igjen på øving 5, så var det denne vi fant, forventninger til binomisk. Nå skal vi finne variansen til den samme binomiske. Og det gjør vi på følgende måte. Vi bruker samme hjelpevariabelen. Vi trenger også variansen til hjelpevariabelen HI. Men det er jo ved hjelp av variansetninga, så vet vi at det er det samme som HI kvadrert minus E av HI. Husker dere at det der det vi kalte da, hvis vi ikke læreboka gjør det, bare slik at vi har et navn på det, at vi kalte det i alle fall variansetninga. Det er nesten som en huskeregel, egentlig mer enn et offisielt navn. Variansetninga. Husker dere den formelen? Ja. Men hva er det der? Hva er forventninga til en hjelpevariabel? Det er P, det. Det var fryktelig greit. Så da er vi halvveis. Så vi er nødt til å finne den karen der. Må finne. Ok. Da må vi prøve å finne den da. Finner forventninga til HI kvadrert. Og det er lik. HI kvadrert, det er jo lik. Verdien på den, eller vekta av en først, hvis du tar vekta, eller verdi gange vekt, pluss den andre verdien, gange vekt. Det er formelen. Sånn halv matematisk, eller... Det her er definisjonen Her er den vanlige definisjonen av forventning til en stokastisk variabel. Og det her er jo verdien. Ok, enig? Det her er jo verdi. Og hva er dette? Det er vekta. Og det behøver ikke være lik vekt generelt, det kan være alt mulig rart. Alt mulig rart mellom null og ja. Så når jeg skriver opp det her, så er det faktisk den formelen jeg bruker. Så det er bare en definisjon av forventning, ingenting annet. Det er alltid den samme definisjonen. Men det som er bra med den her da, la oss ta vekta da, for den er enkel. La oss ta den. Vekta for suksess. Og hva er verdien for suksess? En, ja, stemmer. En opphøyd i... Bra. Helt rett. Pluss. Og så er den andre vekta, og den andre vekta er P av fiasko. Og hva er sannsynligheten for fiasko? Nei, det er ikke null. Sannsynligheten for fiasko er ikke null. Hvis vi kaller denne sannsynligheten her for... Hva er sannsynligheten for suksess? Kort versjon. Det er Per, ja. Stemmer, og da blir det her... 1 minus Per. Helt rett. Men hva er fiaskoverdien? Det er null, ja. Hva står vi igjen med da? 1 i andre
Ja. Det var enkelt. Om då har vi funnit den vi skulle måtte ha då. Ska vi ta och sätta den in? Den här är ju bara p minus p upphöjd I Ja, för det är denna som är p och så ska hela dyret upphöjas I Opp med han, alle av dere som hadde matte med meg og husket hva faktorisering var for noe. Hurra! Takk skal dere ha. Hva vil dere gjøre her for å faktorisere? Hva felles faktor? Per. Og så skal det stå? Parentes, ja. En minus per. Det helt rett. Kanonbra. Jeg kjenner at jeg blir litt glad når dere har fått med dere ta, for da det viktig. Nå kommer et kjempesteg som mange har trøbbel med, men som vi har gjort mange ganger. Og nå skal dere få lov å slå, eller jeg kan slå opp for dere. Skal vi ta og slå opp på kapittel 5 igjen. Som sagt, jeg kan gjøre det for dere, så dere slipper å bla så mye. Men på kapittel 5, der hadde vi først regnereglene for forventning. Og regnereglene for forventning, de ser sånn ut. Og nederst her så har vi denne regneregelen for forventning. Og så hadde vi helt tilsvarende sett med formler for varians. Men hvorfor står ikke denne formelen her så tidlig I kapittel 5. Hvorfor står det ingen sånn formel der? I kapittel 5. Stemmer. Vi hadde ikke lært om kovarians, enda fordi at den generelle formelen for det der. Generelle formen her nå, den var Skal vi se hvor den var den formen. Den lærte vi først om I kapittel 6, tror jeg det var. Og den ser sånn ut. Jeg skal skrive den eksplisitt på tavla. Det var der var varians til den ene pluss b I andre ganger varians til den andre pluss 2 ganger a ganger b ganger kovariansen til x og y. Kovariansen, var det en svake eller en sterke betingelsen, egenskapen? Det var en svake, ja. Men I binomisk sammenheng, for nå holder vi på å utlede den binomiske variansen. Når vi ser på definisjonen av binomisk fordeling, og de situasjonene som beskriver en binomisk. Hva det vi antar da? Eller hva det som beskriver en binomisk situasjon? Hva kan du si om ett forsøk I forhold til et annet? De uavhengige, ja. Det helt rett, de uavhengige. Og det en sterke, eller en svake? Dersom
Altså de stokastiske variablene som uavhengige. X og Y uavhengige. Og det var en sterke eller en svake. Hva kan du da si om kovariansen? Dersom de uavhengige, hva kan du da si om kovariansen? Den null, ja. Slik at dette leddet går bort. Oi, sånn. Dersom vi har... uavhengighet. Dermed. Variansen som vi skal finne. Vi skal finne variansen til x. Og hva er x-en uttrykket ved hjelp av variabler? Det en opptelling. Det en opptelling av antall suksesser. Dette her bare opptelling. La oss skrive det en gang til, for jeg har visket det ut dessverre. Hvordan var det formulert det med? Opptelling teller opp. Og ikke sånn, antall suksesser. Var det sånn vi skrev det? Og for å telle opp der, så kan vi bruke hjelp av variablen, kan vi ikke det? Og x-en, det er jo bare det samme som h1 pluss h2 pluss h3 pluss opp til h-nils. Enig? Og nå kommer steget. Nå må vi bruke oss av uavhengighet. For hva blir det der da? Det stemmer det. Det blir variansen av den ene. Det står egentlig en ener foran her, ikke sant? Er dere enige i det? At det står egentlig den annen i vårt tilfelle. Det er her lik. Hva er annen? Enia. Og Bjørnar. Og Klaus. Og så videre. Så det her blir vil, om vi vil da, enige andre. Men det gir jo blaffen i, for det betyr ingenting. Men det blir vare av den ene. Pluss vare av den andre. Pluss. Var helt opp til Nils. Enig? Og den overgangen derifra til dit, må vi anta uavhengighet, for vi ikke har fått det der korrelasjonsgreia-leddet her, og da har ting blitt mye mer komplisert. Men i binomisk sammenheng, uavhengig forsøk, hurra, da den der lik null. Altid. Når du har uavhengighet, når du har den sterke antakelsen, dersom de er sterke, altså dersom de er uavhengige, da kovariansen null. Ok. Ja, altså det her da, som sagt, hvis du verdensmester,
så du også Norges mester. Det det argumentet der. Men hva variansen til en karen der? Hva variansen til denne karen? Det det som står der, ja. Per gange 1 minus Per. Og denne? Samme. Per 1 minus Per. Og denne her? Samme. Og hvor mange sånne har vi? Nils antall stykker. Og det får jeg kanskje plass til her. Så jeg tar Nils gange Per gange 1 minus Per. To strek. To strek. Og da ser vi at variansen til en stokastisk variabel, det Nils gange Per gange 1 minus Per. Det formelen. Og hvis vi da går på øving 5, og ser på, vi fortsatt bare kommet så langt, og ser på variansen, hva skal stå der? Nils gange Per, 1 minus Per. Og da slipper vi å gjøre alle disse regningene som vi ellers må gjøre når vi har for eksempel en... Det... Jeg tror ikke mikrofonen fanger opp dette her, sånn at det bråker jeg i gangen. For det bare her mikken fanges opp. Så de som ser dette her på nettet, de skjønner ikke hva som foregår. Og det var litt sånn bråk på i gangen som... Men da ser vi det at variansen til en binomisk fordeling, det bare Nils gange Per, 1 minus Per. Her var det vi eksplisitt måtte benytte oss av det der uavhengighetsgreia for å komme frem til formelen. Og da spør jeg spørsmålet, trengte vi det i forbindelse med forventninger? Når vi utleder forventninger, og hva var forventninger til en binomisk? Det var Nils gange Per. Nils gange Per. Måtte vi da benytte at vi hadde uavhengige forsøk? Nei. Så det var faktisk bare i varianssammenheng, altså. Vi trengte å benytte oss av den antakelsen nummer 3, var det ikke det? Ok, la oss da oppsummere det vi nå har gjort i to setninger. La oss oppsummere det her. I to setninger, og da ser vi på det som står på side 78 i kompendiet. Ja, vi kan først skrive ned det her. La oss bare oppsummere noen av disse to setningene her. Og skrive dem ned eksplisitt. Setning. Nå jeg på side 178. Altså, la, og da skriver vi kortversjonen, x, en bølge, bind, og det to parametre. Da har vi allerede svaret på en av rutene i øving 5, det bare to parametre, Nils og Petter. Da jeg tror vi bare slår sammen, så to setningene her er å gjøre kortversjonen på tavla. Hva er forventningen av x? Nils gange Petter, og hva er variansen av x? Ja, Nils gange Petter, 1 minus Per. Så kort og elegant kan vi gjøre dette der.
Når vi har velkjente sannsynlighetsfordelinger, som for eksempel en av de fire vi lærer om i kurset her, så sparer vi veldig mye arbeid, og det bare å skrive ned på strak arm hva forventning og varians er. Og for å komme frem til den formelen, så måtte vi eksplisitt benytte oss av uavhengighet. Det trengte vi ikke her. Ja, det er et veldig godt spørsmål. Det som spørsmålet er når formelheftet kommer. Og heldigvis har jeg påska på meg, og rett etter påske er svaret. Så kommer det. Og formelheftet, det er egentlig alle de røde formlene i kompendiet. Det er samme tingen. Så det er et veldig godt spørsmål. Formelheftet skal jeg prøve å få rett etter påske. Og det er de alle røde formlene i kompendiet som vi gir ut. Ok, så ser vi litt på variansen da. Det er jo tilsvarende enkelt da. Variansen er jo alltid denne setningen her på side 178, 750. I det her, ligning 750, ja. Hva er forutsetningen for at det der gjelder? Eller er det her et lure spørsmål? Hva som står på overfor likhetstegnet? Det er en definisjon, ja. Har en definisjon noen forutsetninger? Det er bare noe vi har definert oss, at med standardavvik så mener vi det der. Så det er en helt generell formel. Men hvis vi bruker det her spesielt på en binomisk fordeling, hva blir da variansen? Nei, hva blir da standardavviket for en binomisk fordeling? Det blir bare kvadratrot av det samme dyret. Det er helt rett. La oss ta et eksempel på det her. Jeg tror vi skal ta et eksplisitt eksempel på dette her. Og da er vi på side 179. Eksempel. Vi har 7600 regnskap. Og X er lik antall bilag med feil. Og som sagt, det er ikke hvor mange feil det er i et gitt bilag. Altså hvor mange feil det er ikke så veldig farlig. Enten så er det feil, eller så er det ikke. Så det er antall, altså det er en tellesituasjon. Og vi teller antall bilag. Vi teller ikke antall feil. Vi teller antall bilag. Skriver det her da, vi teller ikke antall feil. Det er ikke så interessant. Anta videre at sannsynligheten for at et regnskap har et bilag med feil er 5%. Og det er altså 0,05. 0,05. Og da er oppgave A. Hva slags fordeling har X? Hva er forventningen? Og hva er variansen? La oss se på det sammen. Og da ser vi her. Nå har vi bare lært om binomisk, men likevel er det viktig å se hvordan vi tenker. Det er hva er punkt 1? Hvor mange mulige utfall er det her? To mulige utfall. To. Ja, men var ikke det nummer 3 da, som vi hadde? Jeg tror det var nummer 3. Men det er uavhengig, det er helt rett. Det er uavhengig. Og hva var P for noe? Eller hva var nummer 2 da, jeg husker det?
Ja, uniform eller samme sannsynlighet. For den p-en den konstant hele tiden. Samme sannsynlighet p, altså at den konstant. Og så uavhengighet, og så fire var... Ja, vi har et bestemt antall forsøk, n. Og når dette er oppfylt, hva da? Da er x... Hvordan skriver det? Begynn, og hva er parametrene? N og p. Det er helt rett. Nå er det såpass enkelt da, at det er nesten for enkelt. Hva er forventet antall bilag av de 7600? Det er stort selskap dette her da, kanskje. Hva er forventet antall bilag i den kjempestore bunken? For 7600? Det er Nils gange Petter. Og skriv opp det her først, ikke skriv opp tall med en gang. Dette er så enkelt formel at det må vi huske på å gjøre. Og Nils er 7006, og Petter er 0,05. Og det blir når vi bruker kalkisen 380. Hva betyr dette der? Er det noen som kan forklare til meg hva dette betyr på godt norsk? Ja. Bra. Og måten vi gjør det på, vi starter sånn, og så ser vi hva x er. X, det er definert, skrev vi det. Ja, antall bilag med feil. Forventet antall bilag med feil. Og vi kan altså utbrodere litt, som ikke er nødvendig, men vi gjør det bare muntlig. Av de 7600 som ligger i bunken. Hvor mange av de 7600 er det vi forventer inneholder en feil? 380. Vi sier ingenting om de 380 har mange feil eller få feil. Det sier vi ingenting om. For vi deler dem bare inn dem som har feil og dem som ikke har det. Vi differensierer ikke om 10 av dem har kjempemange feil. Det er ikke tema her. Ok. Og da skal vi ha også standardavviket. Sigma av x. Det er generelt så er det kvadratrot av variansen av x. Det kan vi gjerne skrive def. Hva skal vi skrive her da, foreslår dere? Hvis vi skal skrive noe her nå på den overgangen her. Bin, ja. Her er vel gjort. Bin. Og det her er bare en def, og derifra så setter vi inn Nils gange Petter, 1 minus Per. Og hva skal vi skrive her da? Bindere, for det er en overgangen at vi bruker det faktum at den stokastiske variabelen er binomisk fordelt. ...7600... ...0,05... ...1 minus 0,05... Og så setter jeg inn det i kalkis, og får 19. Et spørsmål i forbindelse med binomisk fordeling. Var det greit så langt? Hva slags første inntrykk har dere med
av velkjente sannsynlighetsfordelinger kontra når du har for eksempel bare en stor tabell av sannsynlighetsfordelinger som ikke kan på naturlig måte beskrives av en elementær fordeling. Hva inntrykket deres? Litt mindre arbeid, ja. Og ganske sånn elegante teorier forbundet med det her. Og de er ganske kort og enkel formlene. Hva utfordringer, synes dere? Nå skal vi ta og starte på hypergeometrisk fordeling. Vi rekker ikke å bli ferdig med den, men jeg vil starte på den allikevel. Og vi skal se at hypergeometrisk fordeling er ganske lik og litt komplisert versjon av binomisk. Og det det vi skal ta som utgangspunkt. Så da starter vi på side 182, 7, 2, hypergeo, fordeling. Jeg tror vi bare skal starte med en sånn veldig en veldig sånn forsiktig oversikt. Så jeg tror vi faktisk skal dele se på to situasjoner og sammenligne binomisk med hypergeometriske for å se hva som er forskjell. Hva er det som gjør at en hypergeometrisk skilles ut fra en binomisk? Så jeg vil starte her med det jeg kaller romertall 1. Samme sannsynlighet er overskriften her. Og så tar jeg og deler tavla i to. Og så skriver jeg her romertall 2. Forskjellig. Forskjellig sannsynlighet. Forskjellig sannsynlighet. Jeg tror vi skal ta og tegne opp to figurer for å illustrere det her. To enkle urner som er bare en firkant. Eller hvis vi ser sånne som er der i urne. Vi trenger ikke ta en firkant, vi kan ha et lokk på den, så vi greier å ta hånda ned i og plukke. Men la oss si da at vi har 150 bilag her. Og så har vi en sannsynlighet P som er 0,02. Altså vi vet ikke den eksakte fordelingen av hvor mange bilag det er her som har feil, og hvor mange som ikke har det. Vi kjenner ikke den sannsynligheten, vi kjenner ikke den fordelingen, men vi vet bare at den der sannsynligheten for å trekke et vilkårlig trekt bilag her inneholder en feil, sannsynligheten for at det inntreffer er 2%. Og se på en annen urne, som også har 150 bilag. Begge to har 150. Men der vet vi at for eksempel da, tre med feil, la oss si at vi vet det. Og her, av de 150, så er tre med feil, og da er selvfølgelig hvor mange uten feil. 147.
vanlige. Så hvis vi kaller den her vanlig, nå innfører jeg et nytt ord, for vi trenger et nytt ord nå. For å skille mellom vanlige og spesielle. Hvis vi kaller det her for spesielle, så har vi tre spesielle bilag og 147 vanlige. Så her kjenner vi fordelingen. Vi kjenner den spesifikke fordelingen her, og fordelingen er 3,47. Kjenner vi den spesifikke fordelingen her? Nei. Kjenner ikke den spesifikke fordelingen. Så la oss se nå, når vi for eksempel trekker første gangen her, nå skal vi gjøre en liten ting sammen. Trekking. Gjør vi trekking her, og så ser vi hva som skjer, og så gjør vi en trekking her, og så ser vi hva som skjer. La oss starte med en her. Først så gjør vi en trekking, sånn, og så ser vi det. Kaller vi det P1 for den første. Hva er sannsynligheten for at vi for første trekking trekker et bilag med feil? Nå skal jeg ha et tall. 0,02. Og så gjør jeg en ny trekking. Hva er sannsynligheten for at vi neste gang trekker et bilag som har feil? Altså, sannsynligheten er konstant. Sannsynligheten er den samme hele tiden. Samme sannsynligheten hele tiden. Eller konstant, om du vil. Og så antar vi også uavhengighet, så da er dette en binomisk situasjon. Romertallet 1 er en binomisk situasjon. La oss nå se på denne situasjonen her. Hva er sannsynligheten her nå, P av, ved første trekning, hva er sannsynligheten for at vi trekker et med feil i denne sammenheng? Ja, jeg tror det er helt rett som blir sagt, men det blir sikkert litt lavt. Ja, det stemmer, for det er 350 deler, det er sannsynligheten for at vi trekker et bilag med feil. Og hva er det hvis jeg regner et tall på det? Bruk kalkisen, for dette er det jeg har lyst til at dere skal kunne. Hva er 3 delt på 150? 0,02. Så vi ser jo at den første den var lik. Det var bra da. Den første er lik. Ok. Nå gjør vi en ny trekking. Og hva blir sannsynlighetsfordelingen da? Men da har vi nå splitt opp denne her. For det er at dersom trekking 1 har feil,
Hva blir det da? Ja, da blir det 2 149 deler. Hvorfor blir det 149 da? Ja. Stemmer det? Vi har allerede trekt den, så etter det så er det bare 149. Og så første gangen så er det 150. Og da blir dette svaret. Og neste trekking, da har vi allerede trekt den. For vi har ikke tilbakelegging. Vi legger den ikke tilbake. Da er det bare 149 her. Og dersom den andre hadde feil da, da er det bare to stykker, to med feil igjen som ligger oppe i hjørnet. Men hvis den andre ikke har feil da, hva er sannsynligheten da? Det er fortsatt sånn at vi har 149 under der. Men alle tre er der nå. Ja, skal vi ta oss... Det her var... Den første her var... 0,0134. Og den her, den er lik... 0,02. Og så 0... Ja, jeg tror det er 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Dette er nok. For da har vi fire desimaler, ser du det? 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Da har vi fire tall bak komma. Så da er det likt. Den her er konstant hele tiden. Og det er jo forutsetningen for binomisk. Dette her er binomisk. Er den her konstant hele tiden? Nei. Da er det noe annet. Altså ikke binomisk. Og denne situasjonen her, den kalles hypergeometrisk. Hypergeofordeling. Og det er dette som skiller hypergeometrisk fordeling fra en binomisk fordeling. Begge er en urnesituasjon. Begge er en tellesituasjon. Men de skiller seg fra hverandre fra det faktum at her vet vi ikke hva fordelingen er. Men her kjenner vi den spesifikke fordelingen 347. Det er forskjellen på en hypergeometrisk sannsynlighetsfordeling og en binomisk sannsynlighetsfordeling. Det skal vi fortsette med etter påske. Men før det så har vi øvingstime nå rett etterpå.